Jørgen, nå har vi kommet hjem fra Spania. Det var en veldig fin treningsuke, ikke sant? Ja, det var veldig, veldig fin. Vi hadde det veldig bra i Marbella, og så var det veldig mye gode treninger og god stund vi hadde der, så det var veldig hyggelig. Vi spilte mot Asker dagen etter vi kom hjem og gikk på en stor smell. Ja, det gjorde vi. Vi var ikke god nok den kampen der og tapte den. Men vi ser fremover nå mot en kamp i morgen mot Vålerenga og gleder oss til den. Fordi den kommer det masse folk, og jeg tror det blir et veldig kult opplegg. Ja, fordi dere har fått liksom litt skyllebøtte og ransaket dere litt selv nå for å gi 100% mot Vålerenga. Ja, altså det jo, alle har jo gått i seg selv og sett hva de kunne gjort bedre og hva vi kunne gjort bedre sammen. Og jeg tror alle er fullt motivert til å gjøre en god innsats mot Vålerenga. Det er jo litt lokalt derby også, så det er alltid morsomt å spille mot Vålerenga på Ullevål. Og de byr opp til fest på Ullevål. Det er billige billetter og masse show, og skal vi levere på banen nå? Ja, det synes jeg. Jeg må jo opp til det. Nei, det er veldig kult at de lager et sånt opplegg rundt, og det ble spesielt gøy for oss når det kommer mange å se på. Så det, ja, det virker som det er veldig stor interesse både blant Vålerenga og ikke minst Stabæk-supportere som skal støtte oss nå. Ja, det er bare å stille opp Stabæk-supportere. Det blir en kjempekamp. Kan jeg garantere. Takk, lykke til! Ingen varsak.